Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Thank you.
Im Restaurant. Da oben, in meiner Suppe, ist ein Schuh. Das muss so sein, antwortet der Kellner. Das ist die Einlage. Die Bäuerin zeigt einer Gruppe Schüler ihre Hunde und andere auf. Als die Jungs gehen wollen, ruft sie aus, ach herrje, ihr habt ja meine Muschi noch gar nicht gesehen. Einer der Jungen antwortet, das stimmt. Ja, es gibt zum Schluss, die Mütze nicht gekommen. Oh!
Gute Laune ist für ihn wie ein Bottich voller Kudo. Seinem Kopf stimmt irgendwas nicht. Er war schon immer empfindlich. Moment mal! Dieses Geruch. Psst, sieh nach, was es war. Los! Und? Nichts! Immer noch unsicher. Geh nachsehen. Zeitverschwendung. Ich habe ihn gefragt, ob er jemals lächelt. Er hat nur die Stirn gerunzelt. Mit so einer Wunde schicken sie ihn nach Hause, das geht gar nicht. Wer würde nicht nach Hause wollen, ne? Es gibt eine hübsche Narbe. Liegt denn da auf dem Boden? Dann los, sieh nach! Was war? Större än jag trodde.
keine Kopfhörer. Du könntest seine Frau nicht von deinem Hintern unterscheiden. Du bist kein riesiges Loch mehr in der Mauer, ist du Idiot! Hast du das gehört? Ich hab geträumt, der Nachschub wäre endlich gekommen.
Teehaus hat sich immer noch nichts.
jeden Soldat. Hey! Bare her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for meg. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Thank you.
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe dem på å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort hvert. Gå! Vi møter på brua. Lastbilen. Nå har vi sjansen.